Velkommen til stream, alle sammen. Jeg tenkte nå å bare sette på en kjapp musikk og se om det fungerer. Fungerer det? Kan dere høre den lyden her? Skriv det i chat. Jeg sliter litt her med grisen som... Det gikk ikke noe. Ikke noe. Skal... Nei, jeg finner frem meg ikke i kanalen min. Ja, uansett, vi starter å spille på stream nå. Jeg skal bare skrive. Jeg er på ute. Det... Ok, jeg løper bare sånn. And man! Invento! Mimicraft! Kanalen heter... Så strømmet lager meg helt jæskla mye lyd nå. Det er nesten vanskelig å leve liv med det. Men, skal vi se, her er vi... Mimicraft, er du på streamen? Jeg må faen med å skru av lyden. Jeg hører meg to ganger. Det er så rett. Skal vi se. Jeg ser på. Strød. Å, kom nå på Android-joggen her inne. Det hører jeg med en eskla gang. Det er en her som er Android-joggen. Det er helt sikkert på noe stakk. Greit da! Geit da, tror jeg det skal være. Men!
ja. Skjer det til kuna da? Hvis ikke det er online, altså mindre. Å nei, brrrr. Gjør du det? Jeg pisser på meg. Au! Nå skal jeg gå og ta parkouren mot... Flash Ragnarok. Wow! Jobb studio. Kan du se på streamen min? Kan du se på streamen min? Please, jeg trenger noe som kan se på streamen. Hey, jeg setter Ragnarok. Ok, jeg tenker at du tar og går igjennom Halloween. Eller Ragnarok. Det er da, hvis vi skal se Ragnarok, eller jeg kan gå igjennom her da. Slash hub, så kommer du da til hub, som det er ganske mange folk i nå. Hvorfor er det så mange Ragnarokker her, spørte jeg seg. Nordic, er du her? Nei. Rocky, det! Hvor er de tvillingene, da? Wow! Rocky! Se på streamen min! Blin! Skal se. Jeg vinner jo. YouTube. Skal vi se, jeg skal se om jeg får til streamen, og se, jeg er ikke helt sikker på at det er riktig. Live. Skal se om jeg har lagt inn, jeg finner i. Jeg vinner jo Magnus Kris. Skal vi se, men det skal faktisk ikke hete Oslo. Det må jeg faktisk passe på at den ikke heter. Skal vi se. Er det noen lagre her? Nei, jeg er sånn nubi det her, altså. Restart. Please. Ragnarok vinner vi, heter han. Ragnarok vinner vi, heter han.
Bedreglene. Magnus Kristensen, så står det i streamen. Ragnarok vinner vi helt streamen, for dere som lurer. Skal vi se, hvem er den ene personen? Deltagere. Ja, det er bare meg. Ragnarok. Skal jeg se om jeg får sette på noe drittmusikk, da? Se det går! Jeg mikser lyden. Kommenter. Stream viser ingenting. Det skal vise noe, Rocky. Skal ta det helt nye mappet. Vi tester. Et sekund.
Det er noe fucking skalt med lyden, altså. Jeg vet hva. Jeg myter den. Der! Nå har vi en riktig lyd. Gå! Gå! Jeg skal Blå tre! Å gå begge de støggene jeg gjorde ut den. Det var ikke mer å kalle de støggene som... Skal jeg ta sjekke kontroll på den, eller? Ja, men det som er fordelen med han supergamer, nå ser jo han strømme meg, var jeg. Åh, Rocky skremte bæsjen ut av meg. Åh. Moni. Ah! Takk med for å kille der. Nei. Ok, nå kan jeg kjøpe meg jernøks. Ok, jeg dreper han. La meg få det kill nå! Jeg var det killet! Basen din er under angrep. Og dæven døde Sigils døde. Ja! Åh! Skjeite! Du har noen som vitt holdt på her. NEI! Rocky! Fort! Ja, jeg tar den! Jeg tar den! Jeg tar den ikke! Jeg tar den! Jeg vet ikke om jeg tar den! Åh, skjeite. Han her er pro, ass. Ja! Jeg begynner å få det til nå, ass. Der han. Nei, der han. Vi må passe på basen. Sett den bra. Åh, fader. Ah! Jeg elsker sånn bufight, men liksom... Ah!
Ok. Åh! Ah! Scheite! Sånn at jeg ikke liksom kommer på meg. Hæ? Jeg har fått flamebue! Det er så jæskla øreverdig. Hvordan? Forsvar! Da har vi ikke mye liv igjen. Jeg er i gang. Ja, da. Her er fight. Der, jeg går. Nei! Nå går det ut på snor, ass. Stopp! Nei! Nei! Hjelp!